Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Det er en god stund siden jeg har lagt ut Pokémon-video. Jeg tenkte å ta og snurre på Pokestoppet her. Jeg fikk jo to Pokéball, en Berry. Det er også en Hypno til høyre. Denne Hypnoen er i 767, ja. Det var ikke så veldig høy det. Skal vi se. Bomme på første kast, noe som ikke er så veldig, veldig bra. Andre kast også, for å si det sånn. Vi klarer å ta den ikke på tredje forsøk. Så det her er en Hypno som er veldig vrang, da. Skal vi se om vi klarer å fange med Berry nå. Hva skjer med at denne Hypno så stikker den av? Det er ikke bra. Vi har en hva er det? Er det en Nidoran? Tror det er en Nidoran der. La oss ta den Nidoranen i 514. Nå blåser det litt her. Og jeg har ikke, dessverre ikke den der vindbeskyttelsen på mikrofonen, så jeg beklager for det. La oss bare håpe på, krysse fingrene og tommeltottene at vi får den, og det gjorde vi. Og da får jeg Candy og XP, så det er veldig bra. Så jeg er med Bernt Erik, altså spillpappa, så vi får gå litt rundt i Frognerparken. Ja, du har jo lite strøm på batteriet ditt, har ikke det nå, Bernt? Ja, jeg har det. Jeg har det. På kameraet, så da blir det lite filming, men det er noe sånn det er det. Ja, men det funker jo. Ja, man får bare ta det som det kommer. Jeg lader opp det, og så film litt senere. Meg og deg, Kasper, vi treffes jo flere turer vi, så det blir nok sikkert litt av kvart av vlogging fremover, tenker jeg. Og håper jeg. Det gjør vi. Du spiller ikke noe Pokémon, gjør du det nå? Ikke akkurat nå, nei. Nei. Nå spiller jeg ikke noe mye Pokémon, litt på bakgrunnen av at jeg må prøve å spare batteriet på telefonen. Ja, det er sant, det er batterigreiene. Oh, ja, ja. Pokémon går med batterikyr. Ja, Pokémon går sluker ganske mye batteri. Det gjør det, det er gans. Nå har jeg Samsung S7, ja. Og jeg er fornøyd med batteriet. Det er, jeg kan spille en halv dag, tror jeg, ut at batteriet går ut, da. Eller tomt. Det er en Waffen Odish. Oi, det liker vi. La oss bare ta opp litt lys, og så tar vi og prøver å fange den Odishen i 41. Grønn sirkel, vil egentlig ta Great Cast Perfect, kommer opp, eller tip-top. Og får vi en? Ja da, vi får den. Det er deilig å være tilbake med Pokémon-video, må jeg si, etter å ha hatt litt dårlig uke, skal vi si på en måte. Oi, nei, what? Hva skjedde noen spennende? Da skjedde noen bug. Det var en... Ok, vi går videre, man går videre. Nå triporterte. Oi, se her du. Klarer jeg å ta den? Jeg tror... Jeg var innenfor. En Pidgey! 165 Pidgey, nice! XP er tingen, og Stardust er også veldig, veldig bra å få. Og jeg får den på første forsøk, jeg er happy. Da har du spawnet opp litt Odish og litt sånne ting. 105 var denne her Odishen i. Det er et bra kast, og jeg får den forhåpentligvis på første forsøk også. Jeg håper på det. Det har jo stikket av før, så det kom ikke som en sjokk, men jeg fikk jo tak i denne Odishen her. Skal vi se, 120 XP, vi tar og transferer den. Her har det spawnet noe kult der, en Magnemite. Og den er i 343. Oransje sirkel. Kom igjen nå, altså. Ja, her, traff den. Det hadde jeg ikke forventet. Uansett, den hopper ut også, ja. Ja, det er jo snilt det. Vi får bruke Berry da. La oss snurre. Ikke dodge nå. Åh, kast. Det var en veldig, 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 veldig dårlig kast det der. Der var det litt bedre. Det er ikke så ofte så får denne Pokémon her, denne Magnemite her. Men Magnetmite? Nei, nå klarer jeg ikke å uttale ting her. Skal vi se, den heter Magnemite, tror jeg den, hvis jeg uttaler det delvis riktig da. Men den er jo så klart litt vanskelig å få tak i, denne her Pokémon her. Men til slutt så fikk jeg en, så det er jeg veldig glad for. Jeg tenker å dra videre opp til Monolithen, fordi det er litt pokestopper. Men jeg spawner opp en Drowsy, 241 Drowsy. Jeg er så klart lei av Drowsy, men hva gjør man ikke for å få XP da? Eller, du får ikke så veldig mye XP for Drowsen egentlig, men det er det du får Candy da.
Og Kender er jo det inne for det. Det det jo. Skal vi se. Klarer vi og mannen å få den her? Kom igjen. Ja da. Det var en ja, verdt 100 XP. Egentlig ikke, men sånn det. La oss bare gå inn og se i denne gymmen. Det i hvert fall en eksekutor. Det egentlig bare det. Er den bare i level 1? Da har den blitt tatt ned eller fightet. Så den blir nå borte uansett. Det skal være en odish til her etter en sted. Så jeg tar og leter etter den odishen her, så får jeg håpe på at jeg finner. Spåner en Pidgey i 174. Det litt rart ikke jeg finner en Ponita. Hva det heter det? Ponita. Det var et spawn på det. Det skal fortsatt være et spawn, men den lille ruten vi har tatt nå, jeg og spillpappa, så har vi ikke funnet den enda. Men den dukker nok opp. Det skal ikke se bort ifra. Men her det veldig mye pokestop. Det 1, 2, 3, 4, 5, 6 pokestop. Og nesten alle lurret. Så her begynner det å dukke opp noe bra i hvert fall. Og ettersom at spillpappa ikke har så veldig mye pokeballer, så det her et bra sted for han å skaffe pokeballer. Det er veldig 310 var den her Pidgeyen her. Hvis jeg bare får lov å treffe den da, for først og fremst. Kom igjen nå, treff. Der ja. Det også veldig nydelig vær, det varmt. Det så skal du tenke at det snart vinter. Og det så fint vær som det i dag. Det utrolig. Man får i hvert fall tak i den her Pidgeyen da. Den var ikke... Nei, vi kan ta vare på den. Ok, det første jeg tenkte å gjøre å snurre på dette pokestoppet her. Da får vi litt pokeball. Og det, hva det der nede? Det to Pidgey, ja. Jeg måtte se. Det var for to Pidgey her. Tenkte å kjøre da en runde rundt her, sånn at vi kan i hvert fall håpe på at det spåner opp noe mer enn Pidgey. Men vi har ikke noe annet å ta nå enn Pidgey. 440 Pidgey, ja. La oss ta og kaste. Oi, den føk opp til himmelen. Men jeg fikk taken, eller fanget den, håper jeg. Kom igjen. Ja, nei. Hva skjer med det? Den her, altså Pidgey pleier ikke å være så hissig egentlig. Men i dag så var den her tydeligvis veldig hissig. 1, 2, 3. Ja, jeg fikk den slutt. Veldig bra. Nå håper jeg på at det ikke er mer Pidgey her. Eller Sparrow for den skyld. 110 XP. Se her, det en sånn der... Og Kakuna. 129. Den så stygg den her, altså. Den ikke pen. Den virkelig stygg. Sorry. Det sikkert derfor jeg bommet så mange ganger, for den ikke noe direkte pen. Men kom igjen nå. Ikke opp ut, for jeg orker ikke bruke så mye pokeballer på deg. Berry. Ok, nå skal vi se om vi får den nå. 1, 2, 3. Nei! La oss prøve å få den på andre, eller 3 eller 4 fortsatt. Kom igjen, der klarer vi. Og hva skjer med det der da? La oss prøve å bruke en og en Great Ball, kanskje. Skal vi se. Kom igjen. Dette klarer vi. 1, 2, 3. Hva skjer med det der da? Jeg måtte bruke en ultiball fordi det her, den her var skikkelig hissig. Rett og slett. Jeg har jo brukt så mye pokeballer nå at det ikke er lov. Nå fikk jeg den til slutt. Det var bortkastet. 110 XP. Nei, og så må jeg så transfer fordi jeg vil ikke ha den. Så spawner jeg en Drolzee da. Og fikk jo også to pokeball, en super portion. Det veldig bra. Det bra i hvert fall. Da tenkte jeg å avslutte denne episoden her for i dag. Dessverre så var det ikke så veldig mye bra spawn, synes jeg. Men jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noe du lurer på. Og hva slags Pokémon du har fått. Og ikke glem å abonner hvis du ikke gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi i en ny video. Ha det bra. Boop.